Nå vil jeg vise en bregne som vokser over alt i verden, som er også et stort problem i parker og anlegg og arboret liksom dette her. I et skogsarboret for eksempel, så vil du ha problem med denne bregnen som kalles for einstappe. Einstappe betyr at den er bare på et strå, i motsetning til vanlige bregner. De vokser i vaseform. Mange bregneblad i ett. De fleste norske bregner vokser i en sånn vaseform. Einstappen som man har her, det er jo den som er, det er vel, av, i den størrelsen så er det den som er mest vanlige, så har bare et skudd sånn. Det som er spesielt med einstappe, det skal man prøve å bli kvitt den, så må du bruke hansker. For det at når du skal nappe opp den, så har den ganske skarpe kant langs stilken. Og hvis du ikke bruker hansker, så vil du skjære deg i hendene. Du kan egentlig nappe den opp slik som dette her. Bare dra den opp. Eller du kan gå med en sigd eller en ljå eller noe sånt, og bare kutte den på stilken under bladene. Det er viktig å gjøre dette tidlig. Så tidlig før at den har kommet helt ut med bladene. Kanskje i midten av juni eller allerede. Hvis du er så tidlig som i mai, så kan du knekke deg, da er det akkurat for asparges. Da kan du knekke deg skuddet som asparges. Men nå litt senere så blir de veldig seige, du greier liksom ikke knekke dem. Så du må kutte dem, eller så må du dra dem opp. Einstappe er, jeg sa det, er vokst over hele verden, og det er kanskje et av de mest vanlige ugraser rundt omkring i sånn skogsterreng, og langs veikanter og sånn, de kan dominere et stort område. Det er spesielt når du hugger i skogen og planter noe annet, eller lager det lysåpent i skogen, så vil det alltid være noe rødt av einstappe, så vil den komme opp og ta over. Og det som er litt dumt er det at den vil jo skjule blåbær og tyttebær og andre ting som er i skogen og blomstrende ting. Dette er jo en bregne, så ikke, det er ikke noe blomster, det er ingenting for insekter eller bier. Og den er faktisk ganske giftig for husdyr. Det er kanskje bare sauen som tåler å spise litt av den tidlig på våren. Eller så både kyr og hester, de skyr og spiser den. For hvis de går og eter av den over lange tid, så vil de krepere. Nå skal vi se. Nå skal vi prøve å få opp en rot her. Skal vi se. Her har vi den svarte rota til. Ja, her viser det godt. Her ser du. Her har det vært flere gamle skudd. Her kommer det et nytt skudd. Oppstått står klar. Og her kanskje det er et nytt her også. Så etter at vi har nappet opp den, så vil det komme nye skudd ifra denne rhizomen som ligger nede i jorda. Så poenget er å kutte i 2, 3, 4 år tidlig i sesongen, og da vil dessen bli helt utmagret, og til slutt så forsvinner einstappen. Hvis du passer på at de ikke får komme og lage til ny opplagsnæring i denne her rot zonen, så vil du bli fri. Det er en vanskelig jobb å bli kvitt einstappen.